Det var problem med lyden ute i dag. Jeg vet ikke hva som egentlig gjør det. Jeg håper det ordner seg, men det er litt synd da hvis ikke det er lyd på. Ja, vi slutter med denne figuren, så da viser hvordan bitcoin skifter hender, så å si. Og vi må nok tilbake og se litt mer på denne vi har gått gjennom byggesteinene her. Vi skal ikke grave så mye mer i dette akkurat nå, men det er jo da, vi husker definisjonen på en bitcoin, en kjede av digitale signaturer, som da er vist her. Og en kombinasjon av privat offentlig nøkkel når en bitcoin skifter hender. Hvis vi ser på dette på en litt annen måte, så har vi her illustrert i blokk med et visst antall transaksjoner. Dette er også startblokk i Genesis-blokk. Så blir det tatt et fingeravtrykk, så da er en hash-verdi. Dette skal vi også se nærmere på, men inntil videre kan vi jo bare kalle det et fingeravtrykk av blokket, som skaper en unik, på en måte unik ID. Det fingeravtrykket, da tar du med i neste blokk. Du lager et nytt fingeravtrykk av den blokket, og da er fingeravtrykket av det forrige med. Ja, hash, en hash-verdi. Det er det samme som fingeravtrykk, ja. Eller fingeravtrykk er det samme som en hash-verdi. Og i og med at du baker inn fingeravtrykk av den forrige blokken, så får du på sett og vis i ubrytelig kjea. Den er vel ikke ubrytelig, men den er ubrytelig på den måten at hvis du prøver å la oss si du prøver å fikse på en av de transaksjonene i den siste blokken. Eller, la oss si den neste siste da. Du prøver å fikse den der, gjør en forandring på den. Da vil den blokken få et nytt fingeravtrykk. Da stemmer ikke det lenger med det som er lagret der. Det blir feil. Så hvis du vil lure systemet og gjøre et eller annet her, så må du da lage et nytt fingeravtrykk. Du må gjøre det samme med denne og med etterfølgende blokket. Du må forandre alt fra det punktet du prøver å endre. Og samtidig som du gjør det, så skal du holde tritt med resten av nettverket i å finne frem til nye blokker. Du på en måte tenker ikke han Karsten Warholm, han hekkeløperen. Tenk ikke, han skal da konkurrere mot de andre, men så skal, må han tilbake og røyse på at det hekker den samtidig, så han da skal. Det er omtrent den jobben der. Det er nesten umulig. Det er ikke helt umulig, men det er nesten umulig. Da må du ha enormt med rekningkraft, skal du klare det. Så den lenkingen med fingeravtrykk er en ekstremt viktig del av blockchain-teknologien. Uavhengig av hvilken blockchain vi snakker om nå. Enten det er bitcoin eller andre. Enten det er åpne eller lukka, så er den måten å koble blokket på er helt sentral. Det var transaksjoner. Så er det tidsstempling. En viktig del av, igjen, det er jo det her med å unngå dobbeltbruk, double spending, det er det som går igjen her, det er det vi skal prøve å unngå. En viktig måte å gjøre på at alle må vite alt.
Alt må være så åpent som mulig. Og det eneste som ikke er helt åpent, det er navnet ditt bak adressa. Det er ingen kobling mellom navnet ditt og bitcoin-adressa di. Og ikke mi heller. Så det at jeg sender fra min adresse til din adresse, det er åpent. Men hva slags navn som eier kontoen, det er ikke åpent. Det er ingen kobling der. Da må du bruke andre metoder for å nøste opp i. Men det er viktig at alle vet om alt, fordi her må hele nettverket være med og sjekke. Ser du ikke ha en tredje part du kan stole på. Og tidsstemplingen er viktig her, fordi vi må vite hva slags rekkefølge transaksjonene kommer. Det kommer av og til. Du kan jo prøve å bruke den samme bitcoin to ganger. Det går an å prøve det. Men da er det viktig at den første transaksjonen, den blir registrert med tidsstempel. Og når den neste transaksjonen kommer, da du prøver å bruke akkurat samme bitcoin, da har vi et bevis for at disse har vært brukt før. Så da blir den forkastet. Og tidsbegrepet i Unix, i bitcoin, det er det som heter Unix-tid. Og Unix-tid, det er antall sekunder fra 1.1.1970. Hvorfor 1970? Ja. Ja. Pluss 1970 så ble Unix utviklet. Så det er også, i og med at det er Unix-team vi snakker om. Operativsystemet Unix kom i 1970. Men som du sier, så ble det en enighet om et tidspunkt å rekne tid ifra. Så det ble ikke Kristi fødsel. Det ble først i 1970. Så antall sekunder, det blir da skrevet inn i blokkjeden. Ja, her var det ja, Bitcoin Genesis blokk. Vi så på dette sist. Og den meldingen som var lagt inn der. Det var jo da viktig for å vise når Bitcoin ble etablert, at det kunne ikke være før den datoen. Det kunne jo være etter den datoen, men i hvert fall ikke før. Ikke før 3. januar 2009. Proof of work. Det er denne her arbeidsinnsatsen som da skal sikre nettverket. Det er jo en måte å la flertall i nettverket med flertall av ressursene avgjøre. Og flertall her er jo flertall, majoriteten av reknekraften i systemet. Egentlig var Bitcoin designet utifra tanken om en CPU, en stemme. I starten var det jo utrekning med vanlig PC. Så alle som hadde en PC og så lastet ned Bitcoin-programvaren var med på i denne rekneøvelsen. Og hele sikkerheten i Bitcoin kviler på en viktig ting. Det er at flertallet må være ærlig. Så lenge 51% av reknekraften er ærlig og ikke vil prøve å svindle systemet, så går dette bra. Men der ligger jo også en forutsetning her. Kapittel 5 om nettverk. Altså, nye transaksjoner, nye betalinger i bitcoin blir først
sendt ut til nettverket. Og nettverket her er da alle som kjører den fullstendige bitcoin-koden, full klient noda. De nodene, de tek imot transaksjoner som kommer inn, sender de videre til andre noder. Slik så det brer seg omtrent som ringer i vattnet da, ut i hele bitcoin-nettverket, over hele verden. Og hver node samler nye transaksjoner til en blokk. Men det er da de såkalte minerene, altså de som utfører proof of work. Samler sammen en bunt med transaksjoner som ligger og venter ute i systemet. Når du har samlet sammen transaksjoner, så skal du fram til en hash-verdi som er under en oppgitt grense. Den grensa er da vanskelighetsgraden, vanskegraden til bitcoin. Det er en måte å finne den verdien på, eller en verdi som tilfredsstiller det kravet, og det er å prøve å feile. Kun en måte å gjøre det på. Du må prøve alle mulige verdier. Se hva resultatet du får. Er det mindre enn oppgitt grenser? Hvis ikke, så må du bare prøve igjen. Helt til noen har funnet et gyldig svar. Men så da finner da svaret, sender du da ut til hele nettverket. Nettverket sjekker at dette stemmer. Og hvis det stemmer, så blir det nye blokker hektet på blokkjeden. Og dette er jo alle som deltar i Bitcoin-nettverket er med å sjekke dette, ikke bare de som utfører gravingen. Og nodene sjekker jo da at transaksjonene ikke har vært brukt før, og at de oppfyller visse, altså de reglene som er skrevet inn i Bitcoin-koden. Når det er gjort, starter kappløpet på nytt. Og dette skjer i gjennomsnitt hvert tiende minutt. Og det har jeg gjort helt siden 3. januar 2009. Hvert tiende minutt skjer det et kappløp. Finner den verdien, eller finner en verdi som tilfredsstiller kravet. Hvis du lykkes, så får du nye bitcoin som belønning. Og så er det i gang igjen, hvert tiende minutt. Nei, dette er for hver blokk. En blokk inneholder alltid fra 0 til 2000-3000 transaksjoner. Det er varierende antall transaksjoner, men det kan være fra, det er i maksgrensa, men det er ingen minimumgrensa. En blokk kan ha 0 transaksjoner. Husk at når Satoshi Nakamoto sette i gang dette systemet, så var han eller hun alene. Og det var jo ikke vits å sende penger frem og tilbake til seg selv. Det var jo ingen å sende, det var noe som Alexander Graham Bell oppfant telefonen. Ja, ringer til seg selv. Altså, du må ha noen å ringe til, altså på samme måte med bitcoin. Hvis ikke du har noen å sende til, hva gjør du da? Ja, i første året så var det ikke så mange å sende til. Så da lager systemet nye blokker, null transaksjoner. Det vil si, det er ikke helt rett. En transaksjon. Og det er den transaksjonen som heter Coinbase-transaksjonen. Og det er den transaksjonen som skaper bitcoin ut av ingenting. Og gir til den som lagrer blokken. Det første året gikk det omtrent på den måten. Hvis vi går tilbake og studerer blokkjeden fra den tiden, så er det
stort sett null transaksjoner i blokken, eller en transaksjon da, denne her spesielle Coinbase-transaksjonen. Og i starten så var det 50 nye bitcoin per blokk. Så var det halvert etter cirka 4 år til 25. 2016 var det igjen halvert til 12,5, og det er det nå. 2020 så blir det en ny halvering, 6,25. Og hvis bitcoin fortsatt eksisterer i 2024, så blir det 6,25 delt på 2. 3, et eller annet, 7. Nei, 3,6. Et eller annet, 3,125. Ja, la oss si at jeg overfører en bitcoin til deg. Da bruker jeg bitcoin-lommeboken min. Sannsynligvis bruker jeg mobilen. Bitcoin-lommeboken her sender over til... jeg kjenner adressen din. Enten har jeg fått den, eller så skanner jeg den. Jeg sender i alle fall en bitcoin. Den meldingen, den transaksjonen, det er jo en melding da, den transaksjonen, blir sendt ut på nettet fra telefonen min. Da når Bitcoin-noder, og da er noder stort sett PC-brukere, altså de som har den fullstendige Bitcoin-programvaren. Dette er ikke fullstendig Bitcoin. Dette er ikke en fullstendig Bitcoin-node. Dette er en forenklet node. Men da når deg med Mac-en der, og deg også med Mac, du kan ha Mac, du kan ha PC, de får den transaksjonen fra mobilen min, for tilfeldigvis er de i nærheten av den. De sjekker bare noe helt at transaksjonen følger reglene på hvordan meldingen skal se ut. Så sender de den videre til 8-10 andre noder, og så sprer dette seg ut. Da ligger den transaksjonen i systemet. Husk at her er ingen server, sant? Her er det kun frittstående PC-er eller frittstående brukere. Men den transaksjonen ligger også i systemet. Han er ikke behandlet. Han blir bare sendt rundt i systemet. Og så er det de som driver med graving eller mining. De som da spesialiserte noder, kan du si. De som har tusenvis av maskiner i industrihaller, i Dale og i andre plasser. De også sitter og lytter på, deres maskiner sitter og lytter på, følger med på nettverket. De sier at transaksjonen fra meg til deg har kommet inn. Hvis jeg har lagt med et lite gebyr, eller kanskje et passe stort gebyr, så tenker jeg, ok, det lønner seg. Ja, jeg utstyrer den med litt gebyr for å få graveren til å plukke den opp. Hvis jeg setter gebyr til null, så risikerer jeg at den transaksjonen bare svirrer rundt i systemet. Ingen som gidder å plukke den opp. De tjener ingenting på å ta den med. Hvis det er litt gebyr, så tjener de på å plukke den opp. Så jeg har litt gebyr på, jeg betaler litt for å få sendt bitcoin til deg. Og en graver plukker den opp. Dette skjer i løpet av fra 0 til 10 minutter. I alle fall hvis jeg gir et bra gebyr, så blir den plukket opp helt sikkert. La oss si at det er denne aktøren i Dale da, som sitter og samler. Alle de som driver mining, sant? De sitter og følger med på transaksjoner og plukker opp transaksjoner. Det er ikke sikkert de plukker opp de samme transaksjonene, men uansett, de samler transaksjoner, pakker de sammen i blokk, og så begynner de å rekne på denne, de utfører en slik hash-funksjon. De skal frem til en hash-verdi. Du kan si, de tar alle transaksjonene i blokket kjører gjennom i kvern, digital kvern, får ut et stort tal. Og det talet skal
tilfredsstille. Det skal være under en viss verdi. Og hvis det ikke er under den verdien, så må de gjøre en bitte liten forandring på innholdet i blokket. Prøve på nytt, på nytt, på nytt, på nytt. Millioner, billioner, trillioner. Ekstremt mange ganger. Så til slutt, så la oss si at våre venner i Dale kommer fram til den korrekte verdien. De har samlet da 1000 transaksjoner. Min transaksjon til deg, det er en av dem. De finner verdien som tilfredsstiller kravet, sender den rundt i hele bitcoin-nettverket, akseptert. Flott, de får 12,5 nye bitcoin. Du får bitcoin fra meg, så fort den er registrert på blokkjeden. Slik skjer den transaksjonen. Samtidig så kan ikke du være helt Jeg kan ikke være helt sikker på. La oss si at jeg har solgt noe til deg da, for en bitcoin. Eller, ja, la oss si at jeg betaler deg en bitcoin, og så får jeg et eller annet som i dag er verdt 50-60.000 kroner. Ganske stor transaksjon da. Du gir ifra deg da du selger til meg, og har fått en bitcoin. Men det er jo det er den siste blokken på i blokkjeden. Her ligger betalingen fra meg til deg. Og siden den er ganske verdifull, en bitcoin, så vil nok du vente litt med. La oss si det er en bil da, bruktbil. Så venter du litt med å gi meg nøklene til bilen. Fordi når du bare har, når det er en blokk her, du har ingen ny blokk enda. Hvis at transaksjonen har akkurat gått gjennom, du har fått pling på mobilen din, du ser at du har fått bitcoin. Samtidig så du vet for eksempel ikke om den blokken som var funnet i Dale. Kanskje det var en miner i Kina som fant en blokk på samme tid. Og kanskje det viser seg at det er den som blir den korrekte blokken. Kanskje det er den det blir bygd videre på. Da risikerer du å miste bil. Jeg får tilbake bitcoin, eller bitcoin min blir ikke brukt, for den kommer ikke med likevel. For å være helt sikker, så vil du vente i cirka en time. Du vil vente til det har kommet kanskje 5 eller 6 nye blokker. Da er den transaksjonen i praksis umulig å reversere. Umulig å gjøre om. Men hvis det er store verdier, så vil du vente en time. Hvis det var småpenger, så hadde ikke du brytt deg om det, sant? Ja, jeg tror jeg nok. Men i alle fall, du venter en stund når du er verdifulle ting du overfører. Så altså, mobilen sender ut en transaksjon, en betaling. Transaksjonen blir plukket opp av disse her minerene. Sett i gang og rekner på denne hash-verdien. Og så fort en har funnet et korrekt svar, så blir transaksjonen i den blokken. Blokken blir lagret, hektet på en stadig veksende kjede, og blir en del av historien og transaksjonen går gjennom. Det er i korte trekk måten det skjer på. Ja, i starten så var det ikke noe skille mellom det som vi kaller full klient, altså de som da lastet ned bitcoin-programvaren, og de som gjorde disse rekneøvelsene, proof of work. Det var de samme. Alle gjorde alt.
Og du utførte denne proof of work med en vanlig PC. Og så ble det vanskeligere etter hvert, da. Så etter et år eller to kanskje i bitcoin-historien, så begynte kanskje i 2010, og i hvert fall når det kom til 2011, så begynte det å bli vanskelig å finne denne spesielle hash-verdien for hver ny blokk. Da begynte en del aktører å bruke grafikkprosessor på PC-ene sine. Fordi en grafikkprosessor er på en måte enklere. Han kan gjøre ting mer effektivt. I motsetning til en vanlig prosessor, så kan han gjøre enkelte operasjoner mye raskere. Regneoperasjoner, typisk nok. En grafikkprosessor skal jo så sett bare tegne opp skjermbildet, sant? Den jobber voldsomt effektivt på de avgrensa tingene han kan gjøre. Så da ble grafikkprosessorer brukt. Og så var neste trinn spesialutvikla prosessorer. Det som heter ASIC, eller Application Specific Integrated Circuit. Mikroprosessorer som er designa for kun én ting, og det er å utføre den hash-operasjonen som bitcoin krever. Den prosessoren kan bare gjøre det. Ingenting annet. Til gjengjeld så gjør han det uhyre raskt og effektivt. Og i dag er det bare den typen utstyr som blir brukt. Så da har du fått en spesialisering i bitcoin-nettverket. Du har fått de som driver denne proof of work, denne graveoperasjonen, som er spesialister på det, og som da stort sett investerer i kjempemasse maskiner. Og så har du vanlige bitcoin-noder som er med og sjekker transaksjoner, blokker. Holder disse graverne i ørene, rett og slett. Det skal vi se litt på seinere. De ulike gruppene her er med og kontrollerer hverandre. Passer på at ikke noen får for mye makt og ødelegger systemet. Så det er hele tiden en slik balanse her mellom ulike interesser og grupper. Da er vi jo inne på en viktig del av bitcoin, kryptovaluta, er jo spillteori. Insentiv. Altså, du har belønning. Du har belønning og straff. Belønningen er jo nye bitcoin i systemet. Og det medvirker til at aktørene holder seg til reglene, er snille. Og straffen er jo at de blir fratatt, at blokkene ikke blir godkjent, at de blir underkjente, og at de da mister for så vidt belønningen. Og spillteorien går jo ut på at aktøren må finne ut hva er det de tjener mest på. Er det å være ærlig? Bruke regnekraften min til å få ærlige nye bitcoin? Eller tjener jeg mer på å svindle systemet? Det er jo hele ideen bak spillteori. Hva vil jeg tjene mest på? Og en viktig deal av det er jo, la oss si at du, som vi var inne på i stad, la oss si at du har store deler av regnekraften i nettverket. Du kan, hvis du vil, så kan du manipulere transaksjoner. Da må du tenke deg godt om, for kursen vil antageligvis stupe mot null. Kan risikere å sitte igjen med ingenting. Vil du da gjøre det? Eller vil du bruke regnekraften din på å tjene ærlige penger? Det er slik som du må sitte og vurdere. Og det er da typisk spillteori-dilemma. I tillegg til de nye bitcoin hvert tiende minutt egentlig blir skapt ut av ingenting, så får òg graverne gebyr. Gebyr som blir lagt ved transaksjonen. Og vi var inne på i dag er belønningen 12,5 nye bitcoin. I 2020 halvert. 2024 ny halvering. Altså, den går jo mot null. Den
tilførselen av nye bitcoin. Og hvis det ikke var gebyr i dette systemet, så ville det jo ikke være noen grunn for gravere å bruke energi, penger, på å holde dette i live eller holde det i drift. Ja. Ja, hvor høyt kan gebyret gå når alle bitcoin er frigjort? Det er jo vanskelig å si, da, fordi da må jo på sikt så må all belønning skje i form av gebyr. Hvis det ikke er mange brukere i bitcoin-systemet, så blir de gebyrene høye. Eller så vil det òg skje at mange gravere de legger ned virksomheten. Sikkerheten går kan gå dramatisk ned. Hvis det ikke er lønnsomhet i dette, så vil sikkerheten bli svekka. Så hvis bitcoin skal overleve framover med fallende egentlig inflasjon, da, færre og færre nye bitcoin, så må brukermassen øke. Ellers vil sikkerheten automatisk gå ned. Så her er det mange åpne spørsmål, egentlig. Dette her er ikke gitt hvordan dette utvikler seg. Regnekraften så langt har økt voldsomt, og spesielt siste året. Selvsagt mest på grunn av den enorme kursøken på bitcoin. Men den har jo også gått ganske kraftig tilbake. Og likevel så har regnekraften økt. Det skulle jo egentlig ikke skje, da, fordi da skulle jo tro at det er mange som driver med tap. Og det er vel begrenset hvor lenge de kan gjøre det. Det er jo i likevekt her, sant? Hvis det koster mer å utvinne en bitcoin enn verdien på bitcoin, da kan ikke du drive ikke lenge, i alle fall. Så nå når kursen har, la oss si han har ligget ganske flatt da, i siste måneden, så kan egentlig ikke regnekraften fortsette å øke. Det er et eller annet som ikke stemmer der. Da er det en del som driver på sett og vis med lånte penger. Altså, de driver da egentlig med tap, og de håper at naboen gir seg først. Altså, det er denne her chicken, hvis de kjenner til den spillet. Hvem er det som styrer unna først? Litt det som foregår nå, for det er ganske hardt press på marginene og sett i forhold til regnekraften i nettverket. Noen må nok gi seg hvis ikke kursen øker. Ja, dette var mine på spillteori. Skal du være ærlig, få belønning på den måten, skal du prøve å lure systemet, tjene mer på det. Du må vurdere hva som gir deg mest, samlet sett. Ja, frigjøring av diskplass. Jeg er òg via et eget kapittel i dokumentet. Igjen skal vi ikke grave oss altfor mye ned i teknologien her, men likevel. Det er noe som heter Merkle tree. Så da er et tre, altså i datavitenskapen, computer science, så opererer med såkalte binære tre. Så er den typen her, der to og to verdier ligger sammen til ny verdi. De to til ny. Her er det hashing av verdier til nye verdier som igjen blir hasha videre opp i til rotsystemet. Men poenget her er at her kan du kutte ut enten hele eller deler av dette treet og likevel beholde sikkerheten.
Kortversjonen her er at du kan frigjøre diskplass. Du trenger ikke lagre alle transaksjonene på PC-en din for å beholde sikkerheten. Fordi du har et avtrykk av alle transaksjonene i den der. Og så lenge du har den, så kan du være ganske sikker på at du vil avsløre forsøk på juks. For det, du kan kutte greiene her uten at du mister viktig informasjon. Det er vel den enkle forklaringen. Så har vi noe som heter Simplified Payment Verification. Så da er Bitcoin-lommebok på mobil, egentlig. Selv om dagens mobiler er jo blitt så kraftige at du kunne jo da til og med laste ned hele Bitcoin-blokkjeden hvis du absolutt ville. Men du ville jo ikke det. Så på mobil bruker du bare en forenklet versjon av Bitcoin-programvaren. Og det gjør at ja, det er forenklet betalingsmodell. Du laster ikke ned alt, men samtidig så blir du da avhengig av, for at jeg skal være sikker på at dette fungerer, så blir jeg avhengig av deg og deg, gitt at de kjører full klienten. For jeg må spørre dere om hva er den korrekte Bitcoin-blokkjeden nå, akkurat nå i dette øyeblikket. For jeg har ikke den på mobilen min. Og jeg er avhengig av at du har lastet ned hele og kan gi meg informasjon om at dette er den rette. Så en mobilklient er avhengig av en full node, en PC-klient, for sikkerhet. Hele blokkjeden i Bitcoin er i øyeblikket, den vokser jo stadig. Da. Det er en evig veksende masse samling av blokker, kjeder og blokker. Og i dag er den 213, ja, pluss, minus, ca. 213 gigabyte. Så det er ganske mye, men det er jo, altså alt er relativt her. Og i dokumentet så er det også skrivet noe om hvordan vil dette utvikle seg, hvor mye vil dette vekse, og vil PC-en være i stand til å håndtere det. Og det er gitt gode resonemang for at dette her vekser ikke mer enn at utviklingen i PC-teknologi, diskplass, gjør at dette går. Altså, Moores lov har det kanskje vært borte i. Kapasiteten blir økt hver 18. måned cirka. Og hvis det fortsatt holder stikk, det har gjort det frem til nå, hvis det fortsatt holder stikk, så vekser ikke Bitcoin-blokkjeden, sannsynligvis da, ikke mer enn at teknologien holder tritt. 213 gigabyte er jo en del da, men hvor mye har du på din? Ah, ja, du har ikke plass til hele. Ja, men hvis du kjøper en normal PC i dag, vil vel ha minimum 256 gigabyte, kanskje 512. Ja, student-PC-en har kanskje litt mindre da. Men vi skal også se på at det er ikke nødvendig å lagre hele blokkjeden heller, litt som vi så i sted. Du kan kutte ut mesteparten og likevel ivareta sikkerheten. Så du trenger ikke sette av 213 gigabyte. Og nå, for deg og dere som ønsker å gjøre det forsøket som er oppgåver til neste gang, da, hvis de gidder det, så er det oppskrift på hvordan de kan beskjære blokkjeden etter hvert som de laster den i. Og da begrense diskbruken. Vi sier mer om det. En mobilklient laster bare ned det som heter block header. Altså det er da de første informasjonen i en blokk. Det er begrenset informasjon. Alle transaksjoner er strippet vekk. Du har bare egentlig metadata i blokket. Og det er da som
vi lastar ner i en mobilklient. Kombinering och splitting av värdier. Ja. Ja, här är hur Bitcoin blir brukt när du gör en betalning. Och lätt att kombinera. Vi var ju inne på, ja, för igen, en Bitcoin är i Ikea och digitala signaturer. Alltså den kommer en plats ifrån. Och vi har signerat den med den privata nyckeln, så överför du den till nästa man, nästa person. Och slik går den vidare och vidare i systemet. Vi kan se på hur det här, ja. En transaktion, en bitcoinbetalning vill ha ofta flera inputvärdier, i varje fall minst en. Och han vill ha också regel mer än en utput. Det minsta är en ingående värde. Så jag signerar, sänder vidare till dig. Det kan vara en in och en ut. Det är absolut minsta. Så regel är flera, kombinera flera ingående värderingar med flera utgående värderingar. Jag ska se lite på, ta ett exempel här. Här är det Kari och Ola. Men Kari har fått 0,5 bitcoin i en tidigare transaktion. Hon har fått 0,6 bitcoin i en annan transaktion. En viktig ting i Bitcoin, detta är lite olikt från system till system, men en viktig ting i Bitcoin, det är ingen saldo här. Alltså, det är ingen, du kan inte gå in på ett bestämt tidspunkt i blockchain och se hur mycket Bitcoin du har akkurat där. Du är nöjd att nästa upp hela blockchain för att finna ut vad är din Bitcoin-behållning. Inte slik så banksystemet. Nettbanken så står det ju ett tal. Och banken hällde översikt över en saldo, sant? De har ju hällde översikt över betalningarna dina in och ut, men där står också en saldo. Det är det inte i Bitcoin. Här höjst förfärdigt tungvint ut, men du må gå och göra en hel blockchain och se hur många inputs har du fått, hur mycket har du betalt ut. Vad sitter du åt det med? Så här är två uavhängiga inbetalningar till Kari. Hon ska överföra 0,7 bitcoin till Ola. Hon må kombinera de två betalningarna för att ha nok bitcoin. Detta är helt identiskt med fysiska pengar. Hvis jag ska betala dig 125 kronor, så har jag en 100-lapp och en 50-lapp. Då klipper jag inte 50-lappen i två. Jag betalar dig 150. Och så får du förhoppningsvis att 25 då. Akkurat på samma måte i Bitcoin. Du må kombinera två kalla sedlar då. Två tidigare värdier så är stora nog till där du ska betala. Här är det 1,1 Bitcoin. För att täcka, för att ha nog till 0,7. Okej, okay, Ola får 0,7 bitcoin. Och Kari må då och ge sig själv en ny transaktion. På. Det kunde vara 0,4 då. Det är ju uppvakt. De ser att detta räknas inte går helt upp. I och med att det är ekonomistudenta ser det då. 1,1. 1,0. Hvis hun hadde gitt seg selv 0,4 bitcoin, så kunne hun ha risikert at den transaksjonen her bare liggende. Ingen gebyr til gravaren. Og det er en annen viktig ting. Gebyret blir ikke spesifisert. Gebyret er i bitcoin definert så differensen mellom inn og ut. Bli gebyr.
For hvis du er litt slumsete her, så kan det bli et kjempegebyr uten at du egentlig hadde tenkt det. Du f.eks. glemmer å betale tilbake til deg sjøl. Lommeboken din vil ordne dette, her, sant? Men la oss si at du er en skikkelig hacker, da, og så programmerer du dette sjøl. Da kan du komme i skade for å gi graveraden altfor mye. Så her er gebyret 0,1 bitcoin. Sier jeg at det begynner å sikte her, som vi får gi oss her. Vi kommer ikke helt gjennom det her dokumentet i dag, men det må vi ta neste gang. Det jeg tenkte bare fort å vise, det er oppgaven til neste gang. Det var jo da å laste ned fullklient. Ja. Vi har her. Jeg har lagt opp denne på Canvas. De finner det der òg. Men oppgaven for de som er interessert i dette, det er ikke noe vi må gjøre dette her. Men hvis de har tid og lyst og plass, så kan de gå inn på bitcoincore.org, laste ned enten for Mac eller for Windows eller Linux, hvis de har det. Og så står det i oppskrift hvordan de da, etter at de har lasta ned oppstartsprogrammet, så kan de starte det programmet med en parameter som angir at de ikke skal lagre hele blokkida. De kan sette størrelsen på dette vil si, dette er minimumverdien. 550 megabyte vil de bruke på bitcoin. Da tar ikke den mer plass. Hvis de gjør det her, så vil de se etter hvert at programmet, når han da setter i gang og installerer bitcoin, så vil han begynne å laste ned blokker helt ifra 3.1.2009. Det vil stå at du ligger 9 år og 36 uker bak systemet. Og så vil han laste ned. Det tar kanskje et par døgn før han har lasta ned alt. For så har du hele blokkjeda. Da kutter han etter hvert som han laster ned. Han laster ned blokk, verifiserer, kutter alle transaksjoner, sitter igjen bare med på en måte viktigste informasjonen. Slik driver han på alle blokkene i systemet. Og det er i øyeblikket rundt 520 000 blokker jeg siden 3. januar. Hvis de har litt ledig tid og har lyst på noe litt kjekt, småkjekt, så kan de gjøre det. Og hvis ikke, så er det ikke noen stor sak. Det var det. Neste gang så må vi gå gjennom det jeg ikke fikk tid til i dag. Og så går vi litt videre, og da blir det denne boka til Andreas Antonopoulos vi kommer til å bruke eller hente ting ifra. For da må vi inn på si litt om digitale signaturer, hash, slike ting. Vi må gjennom denne teknologigreien før vi kan bevege oss over på økonomibiten. Det er jo det som skulle være inngangen. Det skal være inngangen for så vidt i kurset. Altså bitcoin, men i det økonomiske lys. Da stopper vi litt på overtid her. Og så er det bare å sende spørsmål. Jeg prøver å være tilgjengelig fra 1 i dag. Men ellers er jeg stort sett tilgjengelig og svarer stort sett hele tiden. Så hvis de har spørsmål, send det inn på Canvas. Ja, takk for i dag.